Før vi starter timen I dag, så har jeg lyst til å bare ta en liten muntlig repetisjon på hva jeg ser på som litt viktig I forhold til det å forstå grafer. Og vi skal gjøre det bare veldig enkelt nå. Det vi ser oppå prosjektøren her, det totalkostnad, altså lager- og investeringskostnad. Det det eksempelet som dere kanskje husker med det her som var med lager- og investeringskostnader I forbindelse med et firma. Og vi hadde en graf her som så sånn ut når vi plotta den her. Og det som bare mitt spørsmål, det at vi må forstå hva som på kurvene. Forstå hva som på aksene. Det helt avgjørende, for hvis vi forstår det, så min påstand, da greier vi å svare på spørsmålene umiddelbart, som vi både adresserer I eksemplene, øvingene, og sikkert også I desember. Og da starter jeg. Hva det som på den horisontale x-aksen her? Og jeg vil ha gjerne hva slags størrelse det hva slags enhet det og hva det betyr I virkeligheten I det eksempelet her. Så hva det som på x-aksen I dette eksempelet her på side 153 I kompendiet? Så på 153 I kompendiet kan vi slå opp der, kan vi se på det eksempelet. Slå opp også på side 152 og 151, for der står liksom forklaringen til det eksempelet vi så på. Og det eksempelet vi så på var som sagt det her, ganske generelt. Men hvis vi ser da her, så var det eksempelet med oshaugmetall vi så på. Og det eksempelet med oshaugmetall, det hadde noen spesielle verdier. Og det hadde disse verdiene her. Og vi forklarte, det jo bare de numeriske verdiene. Og det verdier som spesifikke for oshaugmetall. Det det som gjelder for akkurat de bedriftene, for de har en pris på 29 kroner kiloen på metall. Og de trenger 730 kilo spesialmetall til mutterne sine I året. Og de har en lagerrente på 15%. Og hver gang de gjør en bestilling, Hver gang oshaugmetall gjør en bestilling, så må de betale 450 kroner I bare bestillingsavgift. Kall det gjerne administrasjonsavgift, men det I hvert fall en bestillingsavgift som 450 kroner for hver gang de gjør en bestilling. Og det som kan være lurt faktisk å se på hva som Q'en I det tilfellet her. Skal vi se. Sånn. Og da spør jeg igjen spørsmålet. Hva slags størrelse det på den horisontale aksen I denne figuren? Det var kilo, ja. Så Q'en det antall kilo metall som bestilles. Ok, det helt riktig, så det kan vi gjerne skrive på her hvis dere vil, for jeg tror ikke det står. Så hvis dere på side 153, så kan dere skrive på Q her, lik. Kan vi kanskje skrive det ned sammen. På side 153, så skriver vi på figuren der, Q lik antall kilo metall som bestilles, kan vi skrive her da, som bestilles. Per gang. Ok, da vi halvveis. Så ser vi på den vertikale aksen her. Hva det som på den vertikale aksen, og jeg vil vite hva det hva det betyr I det virkelige liv og hva slags enhet det ja, jeg tror det var rett men jeg var litt lavt det norske kroner, ja og hva det for noe?
Vilke totale kostnader? Kan dere si noe mer om enn bare totale kostnader? Det riktig, men dere kunne også si noe mer. TC, det lager, investerings- og bestillingskostnader, eller lagerkostnader som vi også sier. Så hvis vi ser her, så ser vi den ene termen har lagerkostnader, og den andre har ordrekostnader. Og der har kanskje noe med bestillinger å gjøre da. Men det bare en konstant, så den faktisk ikke så viktig i forhold til ekstremum, for den deriveres bort. Men det som hovedpoenget, vi må se på hva som beskrives i oppgaven for å forstå hva denne kurva forteller oss. Og det der er lager- og bestillingskostnadene per år. For den varierer med Q, og da skriver jeg på den måten. Lager og bestillingskostnader per år, og så skriver vi det i NOK. TC, lager og bestillingskostnader per år. Og det kan vi gjerne skrive helt øverst på side 153. Så kan vi skrive det her, for eksempel. Her har dere sikkert god plass. Så skriv det her. Det som på den vertikale aksen, det altså lager- og bestillingskostnader per år i NOK. Og da ser vi allerede ved å bare se på grafen, vi kan også regne på det, men at vi ønsker å minimere antall denne kostnaden her. Vi ønsker den kostnaden her så liten som mulig. Og da ser vi at det kvantumet, altså det antall kilo metall vi må bestille for å få minimum lagerkostnad, det hvor mange kilo per bestilling? 390, cirka. Det stemmer. Så for å minimere den kostnaden her, så det lurest av oss å bestille 390 kilo metall per bestilling. Det stemmer. Men Osaug Metall, de trenger 720 kilo i året. Hvor mange ganger i året må de gjøre bestillingen sin? Sånn cirka. Bruk kalkis og finn det ut her og nå. Hvor mange ganger må Osaug Metall gjøre bestilling i året for å minimere lager- og investeringskostnadene? Er det noen som har svaret, ta fram kalkisen her og nå, alle sammen, og regn det ut, og så si svaret til meg når dere ferdig. 1,8. Hvordan kom dere frem til det? Ja, skal vi se på det? 730
kilo per år delt på 390. Og hva er 390 for noe? Riktig, så skal vi, hvis vi skriver her, kilo her, 390 kilo. Så ser vi det, at den kiloen der går mot den kiloen der, og det er bare en over år som overlever. Så hva får vi? 730 delt på 390. 1 over år, og det blir 1,8 1 over år. Det betyr at vi må gjøre cirka 2 bestillinger i året for å få minimum lavere investeringskostnader. For her står det bestillinger per år, altså antall per år er det jeg spør om. Antall per år, antall som er 1, for det har ingen benevning, men per år. Vi må gjøre knappe 2 bestillinger per år for å minimere lagre investeringskostnader. Greit. Er det spørsmål i forbindelse med det? En, 1,8 år, for her blir det 1,8 år, altså det er bare cirka 2 ganger i året. Nesten 2 ganger i året, så 1,8 er greit. Jeg lurer på om det er en av oppgavene, jeg er ikke helt sikker. Men 1,8 er greit. Greit, da går vi videre, og vi går til kjerneregelen, side 162. Så alle slår på side 162, kjerneregelen. Ok, opp med han, alle som har hørt om kjerneregelen før, tidligere, før de kom til kurset her. Ja, jeg tror det er under halvparten. Ok, da starter vi på børjan. Og jeg tror det at vi tar bare og skriver opp kjerneregelen først, sånn som den er. Den ser litt kryptisk ut, men vi bare skriver den opp. Og så tar vi og regner på et eksempel etterpå. Så da slår vi opp 3-4 KJ-regel, side 162 i kompendiet. Da formulerer jeg det her som en setning som sier det at tar jeg det veldig enkelt det her nå på kjerneregelen, som sier det at hvis vi skal ha F, skal vi se her nå, jeg tror vi må skrive litt sånn. Hvis vi har en funksjon, det blir så kryptisk det her, at jeg bare skriver det rett ned. F derivert av x, den kan skrives som g derivert av u, gange u derivert. Dette er kjerneregelen, og her bruker sånne primmer som dette for den deriverte. Og det er halvparten av dere synes at sånne primmer som dette her er det beste for å indikere en deriverte. Og slik jeg forstod det, så den andre halvparten likte nære ddx-notasjon, som da alternativ. Alternativt, som er samme notasjon, altså d f av x derivert med hensyn på x er lik, og så skal vi g-derivere, så skal vi u-derivere Gunnar, altså deriverte av Gunnar, derivert med hensyn på u, gange, og så skal vi ta u, og x-derivere den. U, og så skal vi x-derivere den.
Jeg har litt lyst at dere skal bruke denne regelen og bruke denne notasjonen. Men som sagt, den er like bra. Den her er like bra. Men grunnen til at jeg vil at dere skal bruke denne, skal jeg vise dere en kjempebra regel, som er halvveis en huskeregel, men det er også sånn noenlunde vanntett matematisk. Dere er kanskje lei av dette her, men det er så mye bra huskeregler i det, at jeg tror jeg bare skriver det opp en gang til. Alle er enige i dette her, regner jeg med. Jeg tror også alle er enige i det her, at vi har noe delt på noe. Uansett hva dette noe er for noe, bare noe er det samme, så er det like igjen. Er dere enige i det her? Det er u, en sånn liten endring. Det er u. For det står jo det samme, opp og nede, det må det være en. Right? Dette er egentlig u-derivert med hensyn på u. Det er en. Eller kan du skrive sånn? En er lik til x dx. Eller sagt på en annen måte. En er lik ddx av x. Skal vi ta og x-derivere den der? Her står det egentlig x oppe i det første. Skal vi ta. Deriverer den der, så kommer eneren ned. Right? 1 ganger x oppe i det 1 minus 1. Og det blir samme som 1 ganger x oppe i det 0 til. Hva er x oppe i det 0 til? 1, ja. Og da var det det vi påstod. Så hvis vi har ddx, dx, så er det 1. Eller vi kunne kalle det ddu, av samme grunn, 1. Hva er dette for noe? Hva er den blå her for noe? Den ene, ja. Du kan se på det som en huskeregel. At den der, det er u, man står litt på andre steder, men det gjør ingenting. For det er jo samme som å si at 1 er lik en sjuendedel ganger 7. Dette er jo 1, ikke sant? For den sjuendedelen, den skal opp eller ned? Den skal opp. Så da blir det dette og dette er samme tingen. Men det behøver ikke være 7, det kan være dx eller du. Så hvis vi går inn her på kjerneregelen på side 162, så vil jeg at dere skal sette en ramme rundt den her og den her på side 162. Sett en ramme sånn som dette og skriv det her som en huskeregel. På side 162 skriv ned en ring rundt denne eneren, alle sammen, rett inn i kompendiet. Side 162. Dette er en av grunnene til at jeg har lyst at dere skal bruke den regelen, fordi at her har vi så bra huskeregel. Den huskeregelen er ikke så enkelt å få øye på med den notasjonen. Men han er her,
men han er litt bortgjemt i notasjon. De er like bra, og det er samme tingen. Men denne synes jeg I en bedre huskeregel, derfor så bruker I som regel denne. Det der ble litt mye teori, og nå skal vi bruke den I praksis. Da skal vi bruke den her I praksis, og da skal jeg skrive ned et eksempel som ikke står I kompendiet, som veldig kort. Men jeg vil at dere skal skrive det eksempelet her, nederst på side 162. Så gå nederst på side 162 og skriv det ned på hjørnet her. Det et veldig kort eksempel, eller her. På side 162 så skriv det ned, for det så kort at vi skriver det ned sammen som jeg tror et ganske illustrativt eksempel. Eksempel. Kall det f av x lik x opphøyd I tiende. Dette bare to linjer, så vi får plass til det på side 162. Side 162. Nå skrev jeg bare den notasjonen, for her ikke så stort poeng da, med den andre notasjonen. Det fordi det litt mindre å skrive. Da. Det fordelen med denne, at det litt mindre å skrive. Hva en derivert av x I tiende? Ti ganger x opphøyd I. Stemmer. Det rett. Det hele eksempelet. Ferdig. Nytt eksempel. F av x lik et eller annet lureri opphøyd I tiende. Og det lureriet vi ser på her x I andre pluss 2. Men Søren, hvis det I stedet for inni her har bare stått x, slik at det blir x I tiende, da har det jo bare blitt dette, 10x I niende. Så hvis det bare stått x inni her, da vet vi hvordan vi skal takle dette. Men nå står det ikke bare x her, så står det bam, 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 opphøyd I tiende. Det var... Det ødelegger dette her for oss. Men la oss derfor definere en funksjon som vi kaller Gunnar av U, som U opphøyd I tiende. Det har vi lov til. Og så skriver vi her parentes. Vi definerer denne. Og hva annet kan vi skrive her? Fordi at vi synes det hensiktsmessig. Jeg kan skrive en kommentar her. Vi definerer denne fordi det lurt, kan vi skrive. Fordi det viser seg å være lurt. Men det her, uen da, vår kjerne. Hvor og hva vår u? Bra. X I andre pluss 2. Hva skal vi... Denne her har et navn. Uen vår kjernen vår.
Så vi definerer oss en kjerne, og den kjernen den bruker vi som regel å kalle U. Så vi har definert oss en ny funksjon som heter Gunnar av kjernen U, som er bare U i tiende. Og når vi har den kjernen og skal derivere den, skal vi bruke kjerneregelen. Det som er fordelen med notasjonen her, er det at nå kan det være så brutal at vi bare skriver opp det samme, men bare sett inn for Gunnar og bare sett inn for kjernen. Så hvis det nå bare skriver D, DU, og så bam bam, gange D, DX, og så bam bam. Ser dere at det der og det der er det samme? Jeg bare skriver en parentes for Gunnar og en parentes for kjernen U. Slik at denne og denne hører sammen. Og denne og denne hører sammen, disse to. For hva er da en gule funksjonen der Gunnar av U, hva er det? Og hva er kjernen vår? Så skal vi u-derivere u i tiende. Men det er noe det samme som å x-derivere. X i tiende, det var et annet navn. Og det blir 10x i niende, og da blir det her 10u i niende. Bra. Da har vi u-derivert den der. Og så skal vi x-derivere denne karen, og da får vi 2x, ja. Og det der derivert av en A blir? Bra. Og nå er vi nesten ferdig, for det at venstre side her, det er en funksjon av hvilken variabel? Venstre side av den ligningen her, det er en funksjon av hvilken variabel? X. X, ja. Og hva må da også nødvendigvis høyre side bli en funksjon av? X. X, ja. Så da substituerer vi U for det der, og da får vi 10 gange bam, bam, oppveid i niende gange 2x. Og hva skal vi skrive her? Så kan vi være litt mer elegant der, da, og 2 gange 10 er 20. Så vi kan være litt elegant og bare skrive det. Skal vi ta og gjøre det?
20 där. To streck föran. To streck bak. Så hvis vi da slår opp på side 163 kompendiet, så ser du her hvordan jeg har vel ha ført dette her nå. Og legg merke til en ting. Her ser du den der, og den der jo vår ener, ser du det? Og her har jeg brukt egentlig begge notasjonene for å se at begge notasjonene går, og begge notasjonene er like bra, men den huskeregelen her er ganske bra. Prisen vi betaler at det kanskje litt mer å skrive, ok, det det av og til. Men det en sikker og god metode, og som har en bra huskeregel. Når det det et veldig godt spørsmål, og det så godt spørsmålet jeg skal repetere det, for jeg tror ingen på bakerste benk der hørte det spørsmålet. Og hun spør, når det vi skal stoppe å regne, og når det vi skal sette to strek under svaret? Og det ikke så enkelt å si noe generelt om, men hvis vi ser her da, kan vi ta et eksempel. Hvorfor det ikke lurt å stoppe her? Hvorfor bør vi gå i hvert fall ett steg lenger? Hvorfor skal vi ikke sette to strek her? Fordi at her står det en U. Og her ser vi da at venstre sida er bare en funksjon av X. Det det vi indikerer her. Så derfor så setter vi inn for kjernen U, som jo X-avhengig. Så derfor vil jeg ha sagt at du kunne ha stoppet her, og du har kanskje fått 80% riktig hvis det var en oppgave i en øving eller noe sånt. Men var det lurt å stå et steg til for å sette inn U-en? Og vi kunne ha satt to strek under her, når det stod 2 der og 10 der, men vi prøver å samle sammen tallene, og samle sammen dem som i familie. Så derfor så vanlige tall, altså nå hadde jeg en toer, og så hadde vi en tier, da slår vi sammen det til ett tall. Hvis, ja, godt spørsmål. Hvorfor har vi ikke med x-en? Men x-en er på en måte et enebarn, så den kan vi ikke gjøre noe med. X-en er et enebarn. For her har vi x i andre, og det er en annen familie. Og når det står inne i niene der, så er det ikke så enkelt å gjøre noe med det her, for vi kan nå gange det ut og få et kjempestykt og langt uttrykk, for det at det der i niene, det er jo lik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så det er ikke så lurt å begynne å skrive ut dette der. For x opp i 9 er mye mer kompakt og elegant. Derfor er det lurt å stoppe her. Og det er ikke så enkelt å putte x-en inn i her heller, for det at hele det dyret der skal opphøyes i 9. Men x-en står alene, og den skal ikke opphøyes i 9. Så den kan ikke bli med på det gode selskapet her. Slik at vi som en huskeregel, altså dem som i familie, kan vi slå sammen. Og 2 og 10 i samme familie, for begge to er tall, og det kan vi slå sammen til 20. Mens den der x i andre familien, og den der x i første familien, og dem ikke i slekt. Og da kan du ikke slå dem sammen. Derfor stopper vi her. Derfor stopper vi her. Oppgave på side 164.
Den kan dere få lov å lese selv. Er vi ferdig med den? Så går vi på side 167 og ser på lokale ekstremalpunkt på side 167 i kompendiet. 167. 3-5. 3-5. Lokale ekstremalpunkt. Ekstremal PKT. Side 167. Da starter vi med et eksempel, og jeg tror at det her er mye bedre å se på et konkret eksempel enn å ha veldig mye komplisert teori. La oss se på eksempel side 60 en gang til, og vi har tredjegradsligninger gitt ved ligning 155. Regn ut den deriverte, det er oppgave A. Tegn et fortegnsskjema, det er oppgave B. Tegn grafen og marker når den deriverte, altså når stigningen er positiv, når stigningen er negativ, og når stigningen er null, altså når det er flatt. Og vi skal markere ekstremalpunktene på grafen, og markere er de global eller er de lokal. Det er oppgaven vår. Så la oss se på det. La oss skrive opp bare, det eneste jeg vil gjort her er å skrive opp funksjonen, som er x i tredje minus 3 halve x i andre minus 2x pluss 7, og så har vi vel begynt å løse oppgaven A. Så når jeg sier ikke skrive opp mer av oppgaven enn det du absolutt må, så dette her i dette eksempelet, det jeg i hvert fall oppfatter som mer enn dette, trenger du ikke skrive. Trenger ikke å repetere hele oppgaven, bare skrive det du absolutt må, og da er det ofte ligninger og eventuelt verdiene på parametren som blir oppgitt. Så mer enn da trenger du ikke skrive, og så går vi rett på sak. F derivert av x. Hva blir en derivert av det der? 3x i andre. Hva blir en derivert av ta? 3x. Pluss eller minus? Bra. Ja, men så er jo 3 halve der. Hvorfor blir det 3 der da? For den toeren kommer ned når vi deriverer. Og her da, hva tar bli? Minus 2. Og en derivert av en konstant. Bra. Ferdig. Tegn fortegnsskjema og tegn grafen. Jeg har lyst å gjøre og ta og faktorisere den der litt rann. Men jeg har ikke lyst til å ta alle detaljene. Er det noen som har lyst til å rekke opp hånda for meg? Og gjerne dere langt bak. Som har lyst til å svare på spørsmålet. La meg si at jeg påstår det at for å finne nullpunktene til den der, hvilken metode kan vi bruke for å finne den verdien av x som gjør at den deriverte er lik null? Hvilken metode eller formel kan vi bruke for å finne den verdien av x som gjør at denne er lik null? ABC-formen, ja. ABC-formel. For den deriverte av x
gir. Og nå bare skriver vi opp svaret, for det håper jeg og tror at dere kan. 0,46 og x2 er lik 1,46. Da har jeg lyst at dere skal fortelle meg hvordan kan den der faktoriseres. Afterivert av x kan da faktoriseres. Faktoriseres. Skal jeg slå opp for dere så dere slipper? Dere trenger ikke å slå opp det her, jeg kan gjøre det for dere. Men det er en læresetning vi hadde fra kapittel 1, som sier at hvis vi skal finne nullpunktene til en andregradsligning, og hva slags type ligning er dette? Andregradsligning. Og hva er vår A? Pluss 3A. Og hva er vår Bjørnar? Minus 3A. Og vår Klaus? Bra. Og da er røttene gitt ved ABC. Det er greit. Og vi har oppgitt de svaret her som minus 0,46 og pluss 1,46. Da har vi lært at den kan faktoriseres sånn. A gange x minus x1, x minus x2. Right? Hva er ta? Det er 3. Og så er det x minus, og hva er x1? Minus 0,46. Og hva er x2? 1,46. Skal vi skrive den her litt bedre da? Så får vi 3 ganger minus og minus gir pluss. Og her er det enkelt da. Her blir det bare det det blir. En strek her og en strek der, for det her er bare en omregning. La oss teste at vi har gjort rett. Hvis vi setter inn x2-en her, som er 1,46, er det et nullpunkt for den her? 1,46, er det et nullpunkt om vi setter inn her, ja eller nei? Det stemmer. Her da, hvilket tall må vi sette inn for x? For at dette skal være et nullpunkt. Minus, ja. Så legg merke til en til å ha som en huskeregel. Når det står minus der, når et nullpunkt er negativt, så blir det minus og minus blir pluss der. Ser dere det? Slik at når nullpunktet er på minus 0,46, ja, det blir en pluss der. Og grunnen til det er egentlig svaret på spørsmålet. For hvilken verdi av x må vi sette inn her for at dette leddet skal bli null? Pam, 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 pam. Pluss 0,46. Ja, da må pam, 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 pam være minus 0,46. Det er rett. Nå har jeg lyst til at vi skal bruke 1 minutt på å få oversikten over grafene vi har lært så langt. I hvert fall de viktigste grafene. Og
Jeg tror bare hvis du har helt øverst på side 167, helt øverst på side 167, kan vi bare skrive det her. Vi har skrevet det flere ganger, men vi kan ha det også her, helt øverst på side 167. Så vil jeg skrive sånn. Kan vi se, jeg tror vi skal greie å få plass til det her, faktisk. Så hvis du gjør sånn, så skal jeg skrive det her. 1 er første grads ligning. Skal jeg skrive en prinsippfigur der. 2 andre grads ligning. Der. Og 3 tredje grads ligning. Og så skriver jeg, det er bare prinsipp altså. Der, x der og f av x. Og så har jeg en sånn. Sånn. Og sånn. Skriv det her helt øverst på side 167. Vi har skrevet en sånn visuell oversikt før, men vi gjør det en gang til. En førstegradsligning. Er det noen som har et annet ord for en førstegradsligning? Lineær, ja. Hvordan ser den ut? Helt bein, ja. Rett linje. Og la oss for eksempel ta en positiv rett linje. Det behøver det ikke være. Men bare for å illustrere, så kan den være sånn. Som det her, for eksempel. Bra. Førstegradsligning eller lineær. Neste. Andregradsligning. Hvordan ser den ut? Hørte alle det på siste rad? En andregradsligning, hvordan er den typisk? I prinsipp? Hvordan ser den ut? Smiley face eller sad face? La oss velge sad face her da. Just for fun. Da ser den sånn ut. Og den går jo selvfølgelig langt ned sånn da. Sånn og sånn. Ok. Den der da. Den går som en slange, ja. Det var faktisk ikke så dumt. Så den kan for eksempel gå noe sånn. Som det her. Det her er tredje gradsligning. Og da spør jeg, det her, hvordan forventer dere at den vil gå sånn i prinsipp? Som en slange, ja. Og den går faktisk sånn. Den der da, hvordan vil den der gå i prinsipp? Smiley face eller sad face? Ja, det er rett. Da tar vi oss en pause.